Du er pappaen din kjører deg hjem. Ja, pappaen din er egentlig i møte. Men du følger ikke med. Nei. Prøv å være her til 6, da. Ja, den får gjort før 8 om dagen, den får gjort, vet du. Jævlig irriterende med masse brannsøppeldunker som ikke står opp av seg selv. Helvete. Du har pusset den her, da. Da, ikke film nå, for nå gjør jeg akkurat så mange som alle andre. Der tar det siste støv utover. Så det ser fint ut. Så er det grusplass utenfor, så prøver vi ikke. Nå skal vi inn og hatt kontordamme her. Du hadde planlagt taco fredag, og så fikk de stakkars unga dine fisk. Det er ikke noe særlig dårlig gjort. Du har en hel barnehage alene, og så kan du oppdra til at det er fisk på fredag. Hun spiste godt, du. Hva er det med mor med? Vi skal ha sånn digg, vi skal ha sånn hål, ikke sant? Og midt i hålen skal strippet av. Skal vi bruke den, kan vi bruke den liksom files ned som sånn brandmenn hvis vi er i annen tak, skal vi? Ja. Altså, du. På fredag kan du bruke den. Ja! Jeg skal ta kommunikasjonsmedie nummer 1 i Telemark, det er Snapchat. Så skriver vi glemt, spørsmålstegn. Se, mutteren har skrevet. Mamma på colaboksen. Jeg er ikke helt sikker på om det er klem fra mamma liksom det er ment som, eller om det er ment at det var hennes. Antagelig ment som det er hennes. Hva er en tog, ja? Siden du ikke har denne kisebiten, jeg er klem. Så sjekk deg, Joakim. Ja, bra. Se, du rydder glimt igjen over der, Rommi. Synes det ikke er pen, ja. Ernt Oid. Jeg har bra med selvgående folk nå. Og som liksom, sånn som i dag, jeg vet nesten ikke hvor de er, for de ordner seg selv og lik. Jeanette mangler en underskrift. Ja, derfor er jeg her nå. Du så snappen. Nå har gutta pause, vet du. Der kommer en kunde med slangebrudd på lastebilen sin. Som, ja, han har fått hjelp selv om det er lunsj, ja. Faen, de stiller opp, disse gutta. Det er faen er bra. Holdningen her, det er dritbra, rett og slett. Og vi må ha på Lunna mer verktøy. Det er viktig å ha det. Det er klart vi skal ha økonomien til alt dette, men det er klart vi må ha verktøy, ellers får vi ikke gjort jobbet. Slik har jeg 4 ta. Stegar har jeg alt mulig ta. Driller har jeg fullt opp ta. Sirkelsag har jeg. Batteridriller har jeg. Muttertrekker i batteri har jeg. Vinkelsliper har jeg. Det er en bjørn som er key... Hva heter det? Keycob med... Jeg vet da faen, ja. Han ordner det jeg trenger. Klart å uttale det. Verktøy er viktig, ikke sant? Det er drittøft. Har jeg alt å si. Den som var mest verktøy når det døva, har venner. Ja, ikke sant? Du kommer til å ha mye. Jeg kommer til å ha mye. Jeg er helt sikker på. Ja, dette er mekka, dette da. Her er veggen av Tord. Stallvillveggen her, da. Jeg har hørt så irritert, vet du, for de har jo faen med en del sånn... Litt info, da, Tord. Litt sånn. Så jeg har prakket på at jeg vil ha stallvill, da. Da fikk jeg egen vegg. Tords vegg. Da har du Tords vegg her. Denne kan du selge til meg snart. Billig. Jeg kommer snart til å selge meg, jeg vet det. Ja, billig. Skip. You know, skip. Skip er sau, da. Det er billig også. Ja, ja. Hva er cheap? Hva er billig på engelsk? It's cheap. Ja, damn. Nå ringer jeg. Rart egentlig, men han ringer litt. Telefon. Han ringer hele tiden. Skal jeg snappe Ingrid. Slåsen gravmaskinskrøperen har. Nei, faen! Jeg har ikke en drivstek! Faen, gi deg da! Det er lommene dine med boka. Stopp! Ha-ha!